Hei, hopp alle mine snuter! Sveinung fra Snipp Snapp Snute her. Jeg vil bare ønske dere alle sammen en kjempegod påske. Vi i Snipp Snapp Snute har jo nå en aldri så liten permisjon fordi Lisa og Monica har fått snutebabyser. Men siden det også er påske, så har vi bestemt oss for at vi skal ha et lite gjenhør med påskemysteriet til Snipp Snapp Snute som vi sendte ut i fjor, nemlig Ulf Ulvheim og surmelksmysteriet. Så sprett opp påskeegget, sett dere til rette i godstolen, og hør på første episode av Ulf Ulvheim og surmelksmysteriet. Ulf Ulvheims telefon. Kan ikke ta den akkurat nå, men hvis du er i nød, har et mysterium, savner familiejuvelene eller er statsminister med et kritisk oppdrag, legg igjen en beskjed. Detektiv Ulvheim, takk for at du hjelper oss med dette viktige oppdraget. Du er den eneste vi kan stole på. Og PS, ta på deg tjukke sokker, det kan bli surt der oppe. Kveldssolen skinte over påske-Norge. Snøen lå hvit og djup, og en liten rød sportsbil kom fresende opp gjennom Surnadal, så det brølte fra motoren. Elgene langs veien spratt opp i været med en fjert i det bilen for forbi i 150 km i timen, og skjærene fløy fornærmet av gårde og kjeftet på den bråkete bilen. Bak rattet satt en kraftig mann med store, mørke solbriller, og i passasjersetet satt detektiv Ulf Ulvheim. «Så», sa Ulf Ulvheim mens han la vekk telefonen. «Statsministeren ber meg om å passe på. Men du har ikke engang sagt hvorfor vi er her. Vet du det selv en gang?» «Klart det. Jeg bare trenger ikke å si det til deg», sa den store mannen med solbrillene, sinna. Navnet hans var Agent Æren. Han var hemmelig agent. Stor som en bjørn, og ikke fornøyd med å bli passet på av en detektiv. Selv ikke en så berømt detektiv som Ulf Ulvheim. «Hvis du er så fantastisk som statsministeren vil ha det til, så kan vel du gjette det selv?» Detektiv Ulvheim hadde allerede gjettet mye, og trakk pusten dypt før han startet på resonemanget. «Du kjører sportsbil, men nummerskiltet er fra statens garasje, så det er ikke fordi du er glad i bil, det er fordi dette er et hasteoppdrag, og du må kunne kjøre fort. De er på vei opp mot fjellene i Trollheimen, men du har hverken ski eller akebrett med, så vi skal bare så langt bilveien går. Det eneste som finnes langs denne veien, utenom skvetten elg med luft i magen, er høyfjellshytten Melkeglasset, så vi skal dit. Det var ingen koffert i bagasjerommet, så vi skal ikke levere noe, vi skal hente noe. Bilen har bare to seter, så vi skal ikke hente en person, men en ting. Og Erna ringte meg, så tingen vi skal hente er ikke bare noe verdifullt, som et smykke eller diamant, men noe som statsministeren bryr seg om. Vi skal hente noe farlig.» Detektiv Ulvheim gispet etter pusten, og agent Æren satt bare og måpte. «Hvordan gjetta du?» «Hvis man ser etter å følge med, agent Æren, kan man gjette nesten alt.» «Ja, du kan nesten kalle meg en detektiv», sa Ulvheim. «Enn kanskje du må fortelle meg hva det er vi skal hente.» Agent Æren furtet litt, og så sa han «Greit», og forklarte. «Like ved hytten Melkeglasset er det et hemmelig laboratorium. Der forsker den geniale melkeforskeren Vitula Elegans fram oppfinnelser som smørefri smørost, god kveld yoghurt og sveitserost uten hull. Men denne vinteren har Elegans skapt noe farlig. Et serum», sa Æren, «som gjør melk om til surmelk.» «Hva er så farlig med surmelk?» spurte detektiv Ulvheim. «Du skjønner ikke. Serumet forandrer all melk det kommer i kontakt med til surmelk. Og den smitter. Slipper serumet ut i det fri, blir absolutt alt med melk i surt.
Du får sur melk, sur brunost, sur blomkålsuppe, sur grøt, sure sauser, sur melkesjokolade. Alt i Norge blir surt. Og da får du sure barn, sure foreldre, sure bussjåfører, sure lærere, sure politikere. Alt blir surt. Jøye meg, sa Ulveheim. Vet du noe mer om dette serumet? Jeg vet bare at det har et kodenavn. Melkguffin. Bilen raste videre langs fjellveien, og etter flere timer kjøring kom til slutt høyfjellshytten Melkeglasset til syne. Den ruvet midt i fjellsiden, flott og moderne, med høye vinduer dekket av snøkav og is. Agent Ern kjørte inn på tunet, og foran dem så de en spinkel skikkelse i lyset fra billyktene. Han viftet dem inn i en garasje og ventet på dem utenfor da de hadde parkert. «Velkommen, velkommen!» sa en smørblid stemme, og figuren vinket dem nærmere. Ulf vadet bort til ham gjennom snøen og fikk en kurv med rykende bakst dyttet oppunder nesa. «Vil dere ha en bolle og mjølk? Ja, det er ferskt, rett fra gården min. Jeg leverer alltid ferske boller til gjester i mjølkeglaset, jeg ser du. Vegard Skarheim er navnet.» Vegard var en tynn flik av en mann, med store ører og en majestetisk bart. Vegard fortalte at han var bonde, og pekte ned fjellsiden til en liten sverm med lys langt nede i dalen. «Veien til garn, den er stengt, så jeg kommer med opp på truger jeg og akabrett.» Han tok dem med videre langs en smal, måket sti i den djupe snøen til døra på hytta. Og der sto akebrett og truger lent mot veggen. Han tok tak i dørhåndtaket og snudde seg mot Ulveheim og Æren. «Velkommen til verdens koseligste hytte.» Han svingte døra opp. «Nora! François! Vi har flere gjester! Jeg har med boller!» Innenfor døren sto to figurer og kranglet, så det blaffret i tapeten. De skravlet på innpust og utpust, og la visst ikke merke til at de hadde fått gjester. «Men du når ikke døra opp til Le Gistave. Du er mer dagstyrmateriale enn polferie.» «Utfor fjellet, din croissant!» «En Vegard, mon ami! Så bon å se deg! Hvem er våre nye venner?» Den ene figuren kom mot dem med hånden utstrakt. Han var høy, stram i tøyet, med et lite snurreskjegg på haken og håret sleiket bak. «Hei du, jeg er detektiv Ulf Ulveheim, og den store bamsen bak meg her er agent Ern.» Ulf strakte ut hånden, og snurreskjeggmannen ristet den. «Enchanté, Ulf. Mitt navn er François Ducdoulet. Det betyr... hva dere sier i Norge? Melkebaronet.» Baron François var Frankrikes melkekonge. Han eide flere kyr enn det fantes sandkorn på strand. Han hadde startet karrieren med en halv melkekartong og en drøm. Og nå levde han et rikmannsliv, kjøpt med melkepenger, og reiste verden rundt på opplevelser og eventyr. «Bon, kan jeg få en bolle, Vegard?» sa François. «Ho, vær så god, François. Det er mer hvor det kommer fra.» «Hei, Vegard. Er det der fersk melk?» sa den andre skikkelsen. Vegard skulle akkurat til å svare, men den kastet seg over melka og begynte å drikke rett fra kartongen i store gulper. Skikkelsen var en solbrun, veltrent dame i kortærmet superundertøy. Hun hadde tettklipt, piggete hår og føtter store som svømmeføtter. François fnøs høyt. «Se på henne! Drikker melk som en kølv! Melk er penger, ikke mat! Fysj og frøy!» «Melkebaronen liker ikke melk?» spurte Ulveheim. «I en deilig stinkende blåmyggost? Jo, bon! Men sånn som Nora
antarktisert drikker. Nei, nå. Og fysj og føy. Nora Antarktis, ja, sa Ulf og snudde seg mot melkedrikkeren. Den berømte polfareren. Hyggelig. Nora Antarktis. Første menneske i verden som krysset Sydpolen på snowboard, og den første kvinnen som danset Macarena på Mount Everest. Hun var nordnorsk, rask i kjeften, og en bitter rival med verdens fremste polfarer, den franske Dora Arktis. Jeg har hørt at du trener her oppe for tiden, for neste polfaring. Ja, jepp. Der det før jeg her oppe. For å trene. Hun tok hånden til Ulveheim. Hyggelig. François fnøs og tok en bit bolle. De hadde kommet seg inn i peisstuen med boller i hånden da agent Ern brøt inn. Nå er det nok bolleslabras. Jeg har et serum å hente. Hvor finner vi professor Elegans og laboratoriet? Laboratoriet, sa Nora forvirret. François dro seg tankefullt i snurreskjegget og så bort på Vegard. Vegard pekte ut døren. Å ja, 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 professoren er sikkert klar nå. Følg etter meg. De fulgte etter Vegard og trasket alle ut i snøen igjen. I Vegards små fotspor rundet de hjørnet på melkeglasset og stanset omsider foran en stor, tung metallport satt rett inn i bergveggen. Vegard løftet hånden og banket høytidlig på. Ja, jeg tror det var en bunker under krigen, ja. Men nå har det jo blitt et hemmelig laboratorie. Ja, hun kommer sikkert snart. I det han sa det, blinket et grønt lys over porten, og den svingte sakte opp. Ut kom en dame med labfrakk, store, tjukke briller og en spiss nese. Hun holdt et tau i hånden, som ledet tilbake inn i laboratoriet bak henne. Hun så først bare Vegard og stirret sint på ham, som om han hadde distrahert henne fra noe viktig. Og så la hun merke til sine nye gjester. «Dere er tidlig ute, agent Ern og detektiv Ulveheim», sa professor Vitula Elegans. «Vi agenter er alltid beredt og på plass», sa agent Ern kry som en hane. Han gikk nærmere, men for Ulf Ulveheim så det ut som han var nervøs. «Jeg er her for å hente serumet melkguffin, og for å få det ødelagt.» Han holdt ut hånden. Vitula så rart på den. «Jeg tror ikke du helt vet hva du er her for å hente.» Hun dro i tauet, og ut av labben kom en stor og rolig, langhåret, brun ku. Møt MGX, også kjent som Melkguffin. Melkguffin, verdens farligste ku. Vitulas store oppfinnelse var et langhåret høylandsfe med et bedagelig blikk og en myk pels. Et supersurt våpen som gjør alt av melkeprodukter til surmelk. Melkguffin var ikke et serum, men en svær, dundrende ku. «Melkguffin er ei ku!» sa agent Ern overrasket. «Ja», sa Vitula. «Og ikke et serum?» «Nei», sa Vitula igjen. «Men jeg har jo ikke plass til en diger ku i bilen min! Du får ikke plass til en ku i en sportsbil! Hva for noe tull! At nå må jeg kjøre langt av gårde for å bytte sportsbilen mot en varebil! Ingen som har sagt det til meg! Maken til tull!» Og som sagt, så gjort. Agent Ern løp til garasjen, og snart kunne de høre sportsbilen brumme til liv før den forsvant ut i kvelden. For en hissig proppe, sa François. Bonjour, Vitula. Han nikket til professor Elegans. Har du møtt detektiv Ulf Ulveheim her?
Ah, det meg en glede. Kunne du fortalt meg litt mer om melkguffin her? Sa Ulf. Hvorfor fortelle når jeg kan vise? Vent her. Hun forsvant inn i laboratoriet og kom ut med et glass og et spann. På et blunk hadde hun fylt glassene og delt dem ut. Dette surmelk. Rett fra kilden. Ulf tok en slurk, og sannelig var det ikke den sureste melken han hadde smakt. Vegard ville ikke ha. Nei, jeg kan ikke. Jeg får så fryktelig mye luft i magen ta sånn surmjølk. Så, ja. Så jeg, ja, det fiser som et lokomotiv. François var henrykt. Nå snakker vi, ja. Oi, oi, oi. Å, for en deilig surmelk. Å, for en syr og god smak i munnen. Å. Så det der lik du, sa Nora og tømte ut sin. Nei, takk. Jeg holder meg til vanlig melk. Takk som byr. Og med det festet de melkguffin utenfor labben for å vente på agent Erns retur med varebilen. Vitula forsikret dem om at høylandsfe var mer enn varme nok til å stå ute litt på vinteren. Så hun dro tilbake til labben, mens de andre gikk tilbake til hytten melkeglasset for å holde seg varme. Idet de nådde ytterdøren, takket Vegard for seg og kledde på seg truger for å gå ned til gården sin igjen. Detektiv Ulvheim gikk opp til rommet sitt for å få litt hvile, men så François og Nora gå til peisstuen. Og som forventet startet kranglingen opp igjen umiddelbart. Omsider stillnet det, og Ulvheim var i ferd med å sovne. Men plutselig ble han vekket av et høyt skrik. Han løp ut av hytten og mot der lyden kom fra, og rundt hjørnet mot labben. Der sto Vitula Elegans med det avkuttede tauet til melkguffin i hendene. Hun er borte. Melkguffin er forsvunnet. Og snipp, snapp, snute. Så var denne episoden ute. Jeg husker så godt at dette her var en episode jeg bare digga å lage. Altså, sånne påskemysterier, det kan være ganske så spennende saker, altså. Og så må jeg jo si det var ekstra stas at Erna Solberg, som var statsminister da vi gjorde episoden, hun var med på surmelksmysterieepisoden i starten. Jeg vet ikke om dere hørte det, men det var hun der som liksom ringte inn til Ulf Ulvheim. Det var Erna Solberg. Nå første episode av påskemysteriet vårt ferdig, men fortvil ikke, for i morgen så kommer andre episode, og i overmorgen så kommer tredje og siste episode av Ulf Ulvheim og surmelksmysteriet. Så følg med, ha en nydelig påske sammen med de dere glad i, og bare nyt freden og stillheten. Og litt snipp, snapp, snute selvfølgelig. Men nå det på tide å si ha det på snipp, snapp, snutemåten. Så da teller jeg til tre, og så gjør vi det sammen. 1, 2, 3! Snipp, snapp, snute. Så var denne podcasten ut!